Start 60 gjennom twist. Kort 6 venstre. I 9, 4 høyre. Bom exit. I halv 3 venstre pluss keep in. 3 høyre pluss keep in. Til A5 venstre. I kort 5 høyre. Lang 6 venstre. Ned 80. 6 venstre. Keep in. I 6 høyre krøen. I 6 venstre. 90. Kort 6 venstre. Over krøen. I kort 6 høyre. Break 80. 5 høyre minus 80. Line 4 venstre. Nype 3 venstre pluss. 60. Line 4 venstre. Nype 3 venstre pluss her. 60. Krøen I 6 høyre minus 80. Over krøen 60. Line 4 høyre pluss 180. Line 4 venstre. Line 4 venstre går her. I lang 6 høyre åpner og nyper kort 6 minus 30. Halv 5 venstre 60. Nyper 5 etter krøen, 70. Nyper 5? Nyper 5 etter krøen, ja. Maks lang 6 høyre, 50. 6 høyre åpner og nyper lang 5 pluss, 60. Nyper lang 5 pluss, ja. Ja. Kort 6 høyre over krøen, 70. Krøen I 5 venstre. Krøen I 5 venstre pluss, 50. 5 høyre pluss, klart. Ja, ja. Ja. Kort 6 høyre. I 6 venstre over krøen, keep in, 50. Halv 5 høyre. I halvlang 6 venstre over krøen. Så kommer det halvlang 6 venstre over krøen her, 100. I 6 høyre over krøen, 40. Krøen I 5 venstre, keep in, 30. Halv 5 høyre pluss, ned 80. 5 høyre pluss, ned 80 her. 3 høyre pluss, opp 70. 3 høyre pluss her, 70. Skikaningang høyre, 40. Skikaningang høyre her, 40. 4 venstre pluss, 50. 4 venstre pluss, 50. 6 venstre, I 5 høyre pluss. Høyre over 350, 5 høyre pluss her, keep høyre over 350, line 3 venstre pluss, åpner 5, don't 40, line 3 venstre pluss, åpner 5, don't 40 her, 5 høyre over mål. Bra. Nei, kjapp, ass.